Hvordan går det? Har du kommet til, har du snakket med Hilden eller noe sånt? Hilden? Hei. Ja. Katten min, det er det. Ja. Nei, hva gjør du på dagen? Du er fest på Peter i dag. Ja, hei. Hva du gjør i dag? Nei, jeg er ingenting. Jeg er bare en. Ingenting? Kose med pusen, tenke på at jeg blir veldig glad i venninna fra gamle dager, tog kontakt. Ja. Nei, vi er nå på tur til kanskje, men det blir nå å ta en liten stund. Vi kommer innen to ukers tid, så kommer vi bedre. Jeg begynner jo på jobb, så jeg må jo jobbe noen dager. Vi ble litt blakk her på ferien. Jeg kommer litt før. Ja. Ja, det må man. Det er dyrt med ferie. Nei, mat må man ha. Ja. Ja. Men ja, vel, hva er det slags lyd du har i bakgrunnen? Ja, det er min pusekatt som maler. Å oh, ja, det er det. Jeg trodde du hadde noe som snorka først. Jeg blir nesten, nesten først. Hvor stor pusekatt har du? Han er, hvor tror jeg det? Han er 7 kilo, sier han. Men jeg tror han overdriver litt. Hils pusekatten! Hva tenker jeg hilser noe pusekatten? Mm. Han hilser tilbake. Ja, vest. Ja. Nei, jeg skulle ringe deg på toget der, men det skjedde så mye, så jeg glemte meg faen av. Ja, det gikk bra. Jeg trengte bare å sove. Ja, det er godt. Det er det. Ja, første som har ringt meg i dag, tror jeg. Okay. Er det det? Ja. Det er bra at noen ringer. Jeg ble 40, det var ikke så mange som ringte meg heller. Ja. Så sier du sånn, ja, men det er Leida, bursdagen er du faen, det er jo bare, sånn der, tallmagi. Ja. Yeah. Det er jo ikke noe, det er jo noe seriøst. Det er veldig seriøst, sier katten min. Er det det? Jeg skal komme og lage fiskekake, og... It's hard to be a rock'n'roll. Hvor mange lys har du på fiskekake, Ali? Hvor mange lys har du? Jeg har 36 lys på fiskekake, men jeg... Plus... Du gir deg ikke å bygge med ett lys en gang. Hæ? Nei, ja, du sa på feskekaka. Nei, jeg bare lurte på om du hadde noe lys i nærheten av feskekaka di i dag. Jeg må tenne lys, ja. Ja, jeg tror du skal sende et lys opp med feskekaka di og sende det til alle som ikke bryr seg om det. Ja, det blir feskekaka. Hiva, jeg trenger bare en. Ja. Ja. Oi da. Han Johan Vase bare må ha skjedd. Hei, Peter! Hei, Kati. Å, det var koselig. Har du det bra på dagen din? Ja. Ja, hva gjør du? Jeg koser meg. Jeg hører å purre. Er det kolen han? Jaha. Å, hvor den koser seg. Jeg ser han var fest for deg i dag. Ja, jeg må vel innom. Ja, det må du nok gjøre. En liten tur. De bryr seg om det alle sammen, Peter. De sier så. Ja, de gjør jo det. Der er jeg for deg. Ja. Jeg er så råglad i dag. Det er så koselig å høre din purringa. Når det er så lenge det ikke er et purrgebyr. Nei, sier han. Det er ikke så mye. Vet du hva, jeg reiste så lenge da. Vi reiste 2 dager. Ja. Så jeg er råsliten og... Men vet du hva, Peter, at du bare løst å ringe og si gratulerer med dagen din, og du er kjempebra. Ja. At du får en fin feiring. Yes. Og så har jeg... Vi er snart i Tromsø, lite strand, så kan vi ringes på i morgen. Ja. Ja, men Johan skal si et par år igjen. Yes. Hei, Reisen. Hei, hei, hei. Hei. Ja. Har du fått noen skills som skomaker da, og reparert skoen? Nei. Det har jeg ikke enda. Men jeg vet hvordan man gjør det mest. Hvilken størrelse har du? 41. 41? Ja. Ok. Ja, men da vet jeg jo hva du ønsker da. Ja, vanntette sko. Ja. Ja, nei, men da vet jeg hva du ønsker da. Jeg hadde jo kommet det litt til her, fordi at jeg glemte jo av... Jeg tror jeg rotet bort alle skoene mine her i ferien. For de står jo fast i juli også. Jeg skal se... På Intercontinental. Ja. Okay, jeg, må betale PostNord for å få dem tilbake, ja. Sier han. Det er jævla kjipt det der, han er reisebyrå. Det var tidligere så hadde vi SJ, det var mye bedre.
Hva er det da? Jeg sier. Ja, det var jo statsfinansiert av Sverige. Ja. Nå er det jo sånne private selskaper som skal forholde seg til, og de er jo noen sånne egoistiske pengemaskiner. Ja, de er det. Jeg var til. Men det er mye enklere å forholde seg til staten. De har jo times betalt, så man snakker det. Er man heldig, så møter man på en snille. Har de lagt ned svenske postverket, liksom? Nei, SJ, det er Sveriges jernvegler. Nei, det er ikke lagt ned, men de er jo blitt minimalisert. Ja. Så de har jo nesten ikke noen togturer igjen i Sverige. Før så styrte de jo alt i hele Sverige. Så vi har jo hatt litt problemer med togvesen i Sverige her i siste, for å si det mildt. Ja. Ja, nei, du tar seg til. Ja, vi får nå se. Johan, er 10% spennende igjen? Ja. Ok. Hjertelig. Ja. Må ikke bare sitte, ja. Faen meg, fineste gratulerer på dagen, og Sverre, så er vi i Tromsø nå straks. Vi skal bare hive litt strakk på telefon. Og summe oss litt etter en lang vise. Yes. Så skal vi begynne å pakke kasjekofferten og komme oss dit allerede. Nice, nice. Jeg skal se om jeg får høste litt brenneslefrø til dere. Ja, og så må du vaske den røde matta di. Jeg sier ifra når du ruller den ut. Når vi kommer på den røde løperen. Ja, det var den, ja. Du får grønn løper, da. Grønn løper, det høres bedre. Grønn løper, ja. Grønn løper. Nei, men vi høres på. Jeg tenkte bare på det. Hjertelig. Vi skulle bare ringe som stares her. Jeg klarer ikke annet enn å smile. Ja, ja. Yes. Det går bra. Ja, absolutt. 41 i sko, jeg skal huske det. Ja. Ja, ok. Yes. Vi høres. Vi høres. Hei. Nå må jeg si hei, takk. Hei, hei.